Nei, hva var det høyt nok det her? Ja, som dere ser så en veldig enkel titel da. Dere får bare lese den, jeg klarer ikke å henge med. Ok, men det går jo på skjønne jordarter, selvfølgelig. Vi har fått støtte fra EU. Vi har jo med 11 partnere. Vi jo veldig glad for å ha med Reminerelse. Kjem litt tilbake sikkert til det. Budsjettet jo 7 millioner euro, så det jo relativt greit. Vi startet opp i januar i år og har 4 år på oss. Skal vi se. Også partnerene. Det partnerene. Reminerelse er viktig, veldig viktig for oss, for å se rett ut. Jeg veldig glad for at de med meg. Så har vi ja, fra hele Europa. Og vi har jo også de utfordringene med radioaktivitet, og derfor så har vi jo både med Chalmers og Diamo. Begge de er fullklassifisert for håndtering av radioaktive materialer, for vi har hørt at det er litt thorium i grunnstoffene, og det har vel også blitt fortalt at når du kjører oppredning da, så følger radioaktive materialene med mineralene eller med oppredninger frem til, det gjør den der hydrometallurgiske crackingen, som vi kaller det, altså hydrometallurgiske prosesseringen, hvor vi da skiller det. Så og skal gå litt videre, ja. Ja, motivasjon, det har dere kanskje hørt litt om, men det er jo forventet en massiv vekst i behovet for sånn magneter basert på skjønne jordarter. Så da er det NDPR, som da også tilsettes dysprosium terbium for å øke temperaturbestandigheten. Så det er veldig viktig, og det er veldig viktig det som skjer her, og jeg håper vi får virkelig et hurtigtog til mineraler fra Fen, fordi det er jo det som er forventet å være det største mineralforekomsten i Europa. Og vi skal huske på det at det er kanskje ikke sagt så veldig mye, og det var kanskje nevnt også, men Kina har omtrent monopol i dag, og de har også sagt det rett ut. Vi nekter all distribusjon eller sånn prosesskunnskap til andre da. Og dere ser sånn mobilitet som det står her, altså i drivverk i biler, elektriske biler, og dere som kjører rundt med Tesla eller andre har en drøss med magneter basert på skjønne jordarter. Så det er viktig. Skal vi se, tida går fort, ja. Kritisk det, da. Det er jo ingenting som er mer kritisk enn lette og tunge skjønne jordarter. Så husk på det jo, det er ekstremt kritisk, og veldig mye av europeisk industri kommer til å gå til Kina om vi ikke får til noe. Så enkelt er det. Ja, reminere så har jeg sagt, det er jeg veldig glad for å ha med dem, og det er veldig viktig for oss. Og det vi skal prøve å få til da, det er jo den første, vi kaller det sånn, for kommersiell prosess. Ta det opp til TRL-7. Det er jo sånn, TRL-7 er jo, TRL-10 er jo i industriet da, så vi skal ta det opp til ganske høyt. Og vi fokuserer jo selvfølgelig på europeiske mineraler, og at det skal være også konkurransedyktig da. Prosessering og ja, hele prosessen. For å si det sånn, kjører jeg litt på. Vi har jo noen målsettinger her, da, som jeg sier. Altså, vi skal utvikle mest mulig effektiv oppredning. Det er den første trinnet. Og så skal vi kjøre en sånn flotasjonsprosess etterpå for å ta det et skritt videre.
Og det jo for å få ut mest mulig av avgangsmaterialene, for å si det sånn, som vi også skal se litt på da. Men det jo for å gjøre prosessene mest mulig effektivt, også den luteprosessen som kommer etterpå, hvor vi også skal skille det kjenner jordartene fra de radioaktive elementene, radioaktive grunnstoffene heter det på norsk. Og så har vi jo jobbet en del med Neskaman Metals i England på elektrolyse, og vi ønsker å ta den elektrolyseteknologien et trinn videre for å bli enda mer effektiv. Ja, og så har vi alltid i prosjektet veldig mye med kommunikasjon og det, ja, miljø og alt mulig sånn, og det er klart at det, jeg vet dere, det er viktig. Og det har vært sagt en, ganske mye om. Her ser dere en enkel oversikt da, over hele prosjektet. Vi har, for å gjøre det enda enklere, da, har, så er den øverste rekka her, det er mer labskala. Og når vi har utviklet prosessene, så tar vi over til mer industriell skala, eller ikke industriell, men oppskalert. Da. Og da er det, det Diamo da, og Tuke i Tjekkia og Slovakia, og så kjører vi hele prosessen. Og vi forventer å få litt nytte av dette her, da, selvfølgelig. Sant? Og det er jo, vi håper jo at vi skal liksom lykkes med å lage den første sånn sammenhengende og effektive verdikjeder for sjeldne jordarter i Europa. Det gjøres jo mye allerede, men vi har jo ingen faktisk produksjon fra primære råmaterialer i dag. Og så er det der med å ja, få veldig høyt, høy effektivitet. Vi føler at det er viktig. Vi er litt mer kostbare i Europa enn i Kina, så det, da er det viktig også ta det innover seg. Og så at vi skal være kostnadseffektive, selvfølgelig. Det er viktig. Og sirkulært har det vært sagt veldig mye om. Både miljø og sirkularitet er jo viktig, da, og det har vi høyt på agendaen. Jeg nevner også at vi ønsker også å kjøre og se på muligheter for avgangsmaterialene. Og ja, målet vårt er som sagt å ha et skikkelig bra europeisk konsept på plass i løpet av de 4 årene. Der vi virkelig oppnår gode europeiske resultater. Og derfor håper jeg at mineralene fra Fen får et hurtigtog. Så det er egentlig det jeg tenkte jeg skulle si. Kjapt og greit. Så har jeg lyst til å følge oss, så er det faktisk mulig å se litt på supremo-prosjekt.eu, for eksempel.